Och du har klädd dig ut som? Häx. En stor plats. Stor applåd. Nästa. Hallå. Och du heter? Frida. Och du har klädd dig ut som? Kjella. Kjella. Applåd för Frida. Nästa. Hallå. Och du heter? Tina. Och Tina har klädd sig ut som? Kjella. Kjella. Applåd för Tina. Han sa det för att jag fick mikrofon. Vad du heter? Vilhelm Tulls Allianse. Jag klädde mig utan kapten Sabeltan. Jag tänkte på skörran en gång. Vad du heter? Lindo Angelbert. Klädde ut som? Lindo Angelbert. Angry Bird är han klädd sig ut som. Applaus för Angry Birden. Här kommer det kanske en liten prinsessa, vet du vad? Vad du heter? Tyrell. Och du har klädd ut som? Prinsessa. Självföljelig. Applaus för prinsessa vår. Hej. Hallå. Jag får se vad du heter. Vad heter Julia? Vad heter Julia? Jag behöver se vad du säger. Vad har Julia klädd sig ut som? Tingeling. Stor applaus för Tingeling. Nästa. Kommer en kvar joggans här. Du heter? Spiderman. Heter du Spiderman? Heter du det? Du har klädd dig ut som Spiderman. Vad du heter då? Henrik. Henrik, ja. Applaus för Henrik och Spiderman. Varsågod nästa. Bia Humla kanske. Bia. Hallå. Du heter? Humla. Du är Humla, ja. Men du heter, vad du heter? Jag heter Martin. Martin heter du. Applaus för Martin och Humla. Varsågod nästa. Pedro. Hallå. Hej. Ska du kika vad du heter? Vad du heter? Mamma måste säga det. Leo Elisa Mikkelsen. Och du heter? Han heter Lukas Elian Mikkelsen. Och du har klädd dig ut som Angry Bird. Pinocchio. Pinocchio, och du, tänker du? Nej. Nej. Du är? Må du si. Vad du är för något? Mamma må du si. Han är en dvärg. En dvärg, ja. Och vad du var, Lukas Elian. Han är han Pinocchio. Pinocchio, ja. Och en dvärg. Applaus. Varsågod nästa. Hallå. Vad du heter? Jag heter Trum. Trum. Vad du har klädd ut som? En tiger. En tiger. Tack för applaus för tiger, gutt. Apor! Nej, det var inte tigre, det var vad du var. Apor. Apor, självföljning. Applaus. Hallå. Du heter? Elisa. En gång där. Elisa. Elisa. Vad du har klädd ut som? Katt. Ej, katt, ja. Applaus för katten våres. Varsågod nästa. Hallå. Vad du heter? Andreas, det var väldigt fint namn för att jag heter nämligen Odd Andreas. Oj, oj. Kan du ha klätt sig ut som? En tiger. En tiger, självfølgelig. En liten sin tiger, ja. Applaus för tigern, var det. Varsågod, master. Hallå. Jag kommer lite närmare för jag kan inte stå sån här högt av mig, så. Vad du heter? Vega. Vega, vad du har klätt dig ut som? Läge. Läge, sa du. Plöjs för lägen våres. Det är gott att ha, vet du, något som skadar sig. Han är en som är så liten och nivå. Och då må kanske Olis i det. Han heter. Han heter Theo Tigergött. Theo Tigergött heter han. Applaus för Theo Tigergött. Varsågod nästa. Hallå.
Da begynner jeg med deg. Hva du heter? Nå. No. Hei. Du tror kanskje pappa må si det. Anniken. Anniken. Og du heter? Rebecca. Rebecca. Og du har kledd deg ut som? En fe. En fe. Og du da? Rød hette har du kledd deg ut som. Applaus for rød hette. Hallo! Nesten så blir jeg redd her. Hei! Jeg som er litt genert her. Og Nora og Aina, så hun må si hva heter. Det er Eline. Og Eline, hun har kledd seg ut som... Tigergutt. Det var tigergutt. Hun har kledd seg ut som tigergutt. Hun er som konferansieren, hun er litt genert. Er du også litt genert? Litt. Kan du si hva du heter? Amanda Sofie. Amanda Sofie. Og du har kledd deg ut som? Harepus. Harepus, ja. Da, en stor applaus for Harepus. Vær så god neste. Du var så for stor, jeg tenker å bøye meg ned. Hva du heter? Markus. Og du har kledd deg ut som? Ninja. Ninja! Klapp, applaus for Ninja! Som jeg ikke trenger å bøye, du vet det. Hallo! Hva du heter? Nebjørn. Nebjørn, og hvor du har kledd deg ut som? Trollmann. Trollmann! Og mamma har kledd seg ut som? Heks. Oh. Applaus for Trollmann og heksa! Hallo! Hva du heter? Det er mamma når du sier det. Hæ? Malin. Og du har kledd deg ut som? Det klarer du ikke. Cowboy. Cowboy selvfølgelig. Applaus for cowboyen. Det er pistol av det her. Hallo? Og du heter? Ja. Og du har kledd deg ut som? Følgelig, prinsessa. Applaus for deg. Det var en tell her, ja. Og du heter? Renate. Renate, og du har kledd deg ut som? Sunniva. Sunniva, ja. Applaus for Sunniva. Vær så god, neste. Hallo. Og du heter? Hermine. Og har kledd deg ut som? Heks. Heks. Applaus for heksa. Og du heter? Og har kledd deg ut som? En vampyr! Vampyr! Applaus for begge to! Gå på den her. Vær så god. Hei! Hallo! Hva du heter? Vi har taget mamma om å si det her. Hun heter Emma. Emma, ja. Hva du har kledd deg ut som? Prinsessa, selvfølgelig! Hei! Skal du si hva du heter? Jeg vet ikke hva han heter. Mamma må si hva han heter. Petter. Hun er mamma ikke helt sikker på hva han har kledd seg ut og sier noe, jeg vet ikke hvem. Lykke til! Lykke til, kaller jeg han bare for. Applaus for begge to! Vær så god, neste! Hallo! Hva du heter? Hun sier hva du heter. Hør du ikke? Hva mamma gjør det? Hva heter Elva? Elva, du har kledd deg ut som? Prinsesse. Prinsesse, selvfølgelig. Og du heter? Oscar. Oscar. Og du har kledd deg ut som? Spiderman, selvfølgelig. Her har vi en liten... Oddne, og som har kledd seg ut som... Det trenger vi ikke å si. Det trenger vi ikke å si. Applaus for alle tre, søskene. Vær så god, neste. Her var det.
Du må komme litt nærmere meg. Hva du heter? Kevin. Og hva du har kledd deg ut som? Det var et kostyme, det er ingenting. Han har kledd seg ut med et kostyme, rett og slett. Applaus for han da. Vær så. Hallo. Hei. Hva du heter? Kine Johanne, var det du sa, ja. Hva du har kledd deg ut som? En prinsesse! En prinsesse, selvfølgelig. Mange flotte prinsesser i dag. Applaus for prinsessene våre! Ja, Helge, du har kledd deg ut som? Spiderman. Spiderman, selvfølgelig. Applaus for Spiderman. Hei! Hva du heter? Jeg heter Emma. Hva du har kledd deg ut som? En dinosaur. En dinosaur, den første dinosauren her i kveld. Applaus for dinosauren. Hva du heter? Felicia. Du har kledd deg ut som? Dinosaur, hun også. To dinosaurer her oppe. Stor applaus. Da tror jeg det slutt. Så alle som har lyst til å være med i tog, er hjertelig velkommen, selvfølgelig. Og så når vi kommer opp hit, tilbake til kinoen, så er det da forestilling her på kinoen. Det er veldig artig at så mange unger hadde kledd seg ut i dag. En stor applaus for alle de der flotte unger som har kledd seg ut.
Thank you.